Næste taler skulle have været Michael Jalving, men han er desværre måtte melde afbud. Jeg kender ikke årsagen. Til gengæld har vi en gæst fra Norge, Erik Høgh, som har bedt om ordet. Og hvor har vi Erik Høgh? Ja. Erik, ordet er dit. Jeg kan lige sige, at Erik Høgh er gammel modstandsmand fra krigens tid. Kender han godt. Jeg er ikke kommet for at holde foredrag. De er gode nok, alle de som utøver det i øjeblikket. Men jeg kommer med en hilsen fra Norge. Mit første besøg her i Danmark i denne anledning er 27 år tilbage, hvor jeg blev inviteret til et møte i Gentofte Bibliotek, hvor vi ikke fik lov til at komme ind, fordi vi måtte have beskyttelse mot besætterne. Og da var det besætterne som vandt, så vi måtte have møte ute. Det skedde der, at de vel mødte op rundt 150-150 fra besætterne. De truede os, men så kom det 7 politibetjente med 7 schæferhunde. De legnet op. Det blev et besked til besætterne. Dere har ikke lov til at demonstrere her. De prøvde likevel at rykke frem. Da oplevede vi det glædelige, at 7 schæferhunder, som var sultne på besætterne, løb ind i deres ben og beit en del af dem. Vist nok måtte 2 på sykehus. Det var indledning til 15-20 år efter hvert for min del i Danmark. Jeg takker i disse år Sune Dalgaard, Ole Hasselbalch, Paul Winther, Harry Winther, Jerntantene og mange flere. Jeg fik opleve den glæde eller ære at tale sammen med Mogens Glistrup i Park i København. Og i det hele taget fik jeg rejse rundt i en del danske byer. Det vi nu oplever i Norge er den samme tragedie som man oplever, har oplevet i Danmark, i Sverige, over hele Europa. Jeg havde 4,5 år i modstandskampen i krigen. Jeg har nærmere 45 år til og fra i hjemmeværnet. Jeg fik en dekoration for indsats under krigen, jeg må nævne det. For her i fjor, jeg havde deltaget i 5 år i et kanonsalutbatteri for salutering 17. maj og kongelige bursdager. Da kom det besked fra generalinspektøren fra hjemmeværnet til Norge, at man holdt på å undersøke Jan Høgs bakgrund, og jeg fik ikke lenger lov til å være med og skyte salut i det norske forsvaret, selv om man er dekorert for 45. Vi har opplevd for eksempel at det i 1989, og Fisch, på ordre fra Khomeini, gikk det 3,500 i tog med imamene i spissen i Oslo og ropte «Kill the Satan! Drep Salman Rushdie!» Det ble ingen konsekvenser for dem som gjorde dette. Det sto foran det norske storting i fjor en gruppe med radikale islamister hvor lederen i høytale ropte ut «Drep amerikanere! Vi hater Vesten!» Det blev ingen konsekvenser. Men da jeg i siste år siger til en muslimsk ung kvinde i Larvik, «Hvorfor går det med den? Hun hadde hijab.» «Jo, fordi jeg er muslim.» Neste gang jeg traf henne i en butik, siger jeg, «Vi går ikke med dette i Norge. Ta det med dig hjem til det land du kom fra.» Konsekvensen var at jeg blev indkaldt til politiet.
Hun hadde meldt meg for å true hennes liv. Hun var en, jeg var en fare for hennes fred. Og dommen ble 10.000 kroner i bot, subsidiært i 20 dager fengsel. Slik har dette holdt på. Arbeiderpartiet under Stoltenberg, som i dag er generalsekretær i NATO, sørget for at det ble en muslimsk kvinne som kulturminister i det norske storting. I det hele tatt, våre skoler i Oslo, halv tres skoler i Oslo har fra halv tres til 5,5% fremmede elever. Og det bare øker og øker hele tiden. La meg da slutte med, bare noen ord først. Vi har folkebevegelsen mot innvandring i Norge. Den ble startet et halvt år efter den danske forening. Vi har aldri oppnådd det store antall aktive eller medlemmer, men vi driver med opplysningsarbeidet utover hele landet likevel. Så la meg også nevne, vi hadde en biskop i Helle i Norge, og biskopen i Norge har sveket sitt land, sin kirke og vårt folk hele tiden. Biskop Helle uttalte, vi nordmenn må huske på at vi har ikke mer rett til dette landet enn de som kommer hit. De har samme rett til Norge som oss, og til å bruke våre ting. Og de har mer å kunne gi oss enn vi kan gi dem. Større grad av forræderi er ikke mulig. Jeg fikk på tampen, eller efter krigens første måned etter krigen, var jeg med for å arrestere som væpnet eskorte for politiet, forrædere og folk som var farlige for vårt samfunn efter krigen. Nå i dag i stedet vil det norske forsvar ikke ha meg inne. Det kom beskjed at de kunne ikke ta min serviceuniform fra meg, men jeg fikk ikke lenger lov til å bære hjemmevernets emblem på min uniform, til tross for at jeg har, som jeg nevnte, en medalje fra før 45. La meg da få takke. Vi har kommet frem til et nytt punkt i Norden i virkeligheten. Vi har hatt en danske velgermasse har gitt partiet her 21,3%. Det er etter Gallup også nå over 20% tilslutning til Sverigedemokraten. Jeg takker for det, det er vår oppmuntring. Man kunne nesten brukt Churchills ord efter seier i Afrika. This is not the end. It's not even the beginning of the end. But may be the end of the beginning. Vi har fått nu en plattform i Danmark, i Sverige, som vi kan bygge videre på. Jeg håper Fremskrittspartiet i Norge kommer efter, og ellers står det til hver enkelt av oss. Jeg er blitt det som heter en gammel mann. Jeg er 52. Jeg har kanskje ikke lange tiden å holde på. Men det det skuffer meg, er når en del jeg møter, som er 75, de er, ja, fisk, hva det måtte være, sier, jeg er glad jeg er så gammel at jeg ikke skal se hvor dette fører hen. Jeg sier, du taler helt feil. Du skulle ønske du var yngre, så du i flere år kunne være med for å redde våre land i Norden. Takk. Det er noen seie gutter der oppe i Norge. Hurra!